3, 2, 1, start! Spis nu kage, Philip. Lækker, lækker kage. Find tomaterne. Der er ikke én eneste tomat endnu. Er det en god kage, Philip? Er det meget svært at finde de tomater her? Altså, det ender med, at begge to taber. Jeg kan se, at begge to er lige ved at finde noget. Ja, Philip har en. Sådan. Og Philip har fundet to. Jeg tror, du skal skynde dig, Pauline, hvis du skal nå at vinde. Og Pauline har fundet tre. Vi har en vinder. Tillykke. Hei, Pauline her. Hvis du gikk glipp av vår nyeste episode av The Club, gikk du glipp av dette. Rydde opp er bare én regel. Det finnes tusenvis av andre. Ikke noe dessert før middag i dette huset. Det vet du veldig godt. Én time med TV-spill, og så er det én time ut å leke. 7:30 er sengetid i dette huset, så nå er det tid for å gå og legge seg. Og skoleskøyestreker, så klart. Vi alle vet jo at lærere gjør et jättebra jobb. Og min lærere, hun er faktisk ekstra bra. Men iblant vil man jo bare buse litt med henne. Det overrasker meg ikke med tanke på hvor mye du lurer meg, Julie, iblant. Alt man behøver er noe kletig. Så det betyr at dette tallet, minus 3 og deretter multiplisert med 100, et høyere tall. Men man kan gjøre det på flere måter også. Sånn som dette. Men det er bare hvis du er ekstra smart. Wow, kål! Jeg klarer det, tror jeg. Frøken! Er alt i orden, Philip? Du kommer ikke tro meg, men jeg løste ekvasjonen. Jeg har endelig fått rett svar. Kolla! Det er veldig bra, Philip, og veldig overraskende. Jeg tror jeg endelig har fattet greien i matte. Kan jeg få en high five? Jeg tykker jeg har fortjent det. Vel, vanligvis ikke. Det er ikke noe lærere pleier å gjøre, men ok denne gangen. Har du noensinne skikket lapper, fast jeg ikke burde gjøre det? Jeg må innrømme det. Jeg gjorde det en gang og fikk problemer. Tenk da om dette hendte. Unnskyld, hva er det som skjer her? Victor? Gi meg lappen, vær så snill. Nå! La oss se hva dere to konspirerer om i dag. Læreren vår er den beste læreren i verden. Jeg har lært meg så mye i denne klassen, og jeg skulle ønske hun kunne være min lærer i alle klasser. Men dette er jo vakkert. Takk så mye! Og så snakket vi om regler. Jeg bare elsker å fylle år. Strømper igjen. Sportstrømper. Dette pakket er så jättebra ut. Det var det jeg sa. Strumpor igjen. Ja, man blir besviken, eller hur? Så regel nummer ett borde vara att inte alla presenter får vara strumpor. Så skulle du vilja gå på bio med mig? Typ som en dejt, liksom. Ja, väldigt gärna. Philip! Åh, min lille nuske pisse! Åh, du ser kakke i din morgenkrammer. Din morgenkrammer, Jette. Åh, det er godt. Jeg vil bare sige til dig, jeg tager lige på arbejde nu, Philip, hvis det er okay med dig. Men kan du lige være en god dreng, mens mor er væk, gør du det? Åh, det er godt, min lille snuske bæsse. Du er så sød, er du. Ja, det der hende precis. Og det var ikke direkte den første gangen, tro meg. Min mamma er en ekspert på å skjemme ut meg. Så derfor burde neste regel være at det nå er helt forbjudet å skjemme ut sine barn framfor deres venner. Du vil ikke gå glipp av resten av uken, fordi vi snakker om hemmeligheter. Og noe stort vil bli avslørt, som hvem som er forelsket i Philip. Hva visker ni om? Handler det om meg, eller? Ok, den der... Ok, det der var tydelig. Det var tydelig. Grattis, Julie. Ok, nå skal jeg berette hvem jeg er kjær i. Nå, jeg vil vite om du synes det er greit å gjøre skøyestreker på skolen. Skriv ja i kommentarfeltet hvis du synes det, og nei hvis du ikke synes det. Og hvis du vil abonnere på kanalen vår, trykk her. Og hvis du vil se flere morsomme klipp, så må du trykke her. Så ses vi senere. Ha det bra!